Som brukes her på flyplassen. Det er skikkelig fint filmet der, altså. Det fikk jeg veldig på. Mange som bruker autofokusen, altså. Han skal opp igjen nå, vet du. Vi skal bort og lande på parkeringen, tror jeg. Ja. Men jeg tror det var tårnet, det der. Det neste vi skal se nå en Safir som kommer til å ta av fra nord mot sør. Det et 312 løfter opp til høyre på en nå. Og den har en kul, en rød kulrønner. Den tar ca. 3000 liter. Ja, da gir vi oss en klapp på visning av Spikar.
alle til instrumentene, så tror jeg det er greit. Den har lagt til meg. Isolasjon, ja. Har den Og som dere ser nå, så er landekuttemotoren over inn i ustabil lys. De aller fleste av de som er over 30 år og flyskolen har fløyet sin tid. Det er i stand til å fly alle disse akrobatikk-øvelsene, så får det høykontrollert. Det er bakking og rasjonsøving over toppen. Ja, det ligger langt. Ta en kikk på landet her på tampen av programmet når dere ser at svinger og tørner nett seg jagerfly. Og dette er en del av en utdannelse som jagerflypilot kan få anledning til å ta del av hvis du i stedet for til høyre 1000 meter. Og vi har den høyden kaste ut fallskjermhoppere. Og hvis dere ser ut mot høyre igjen, så vil dere se da brannvaktflyet komme inn. Det er da en Bell tilhører helikopterservice. Spitfire-fly. Så må vi få lov til å minne om at Støtteforeningen for kreftsyke barn skal møtes 100 meter syd for hovedtribunen. Det er i T-tribunen, altså 100 meter syd for hovedtribunen. Støtteforeningen for kreftsyke barn møter der nede snarest. Flygerne som flyr her, det er Mark Hanna. Han har fløyet både Hunter og R4 Phantom. Han skal ha fly, han har vært med i Falklandskrigen, så han har også 3000 flytimer. Som dere ser, så håndterer han dette her som det skulle være noe han gjorde til dagen, og det er vel kanskje ikke langt under sannheten. Han har også vært borte i P51 Mustang. Han står der. Messerschmitt 109, som var tyskerne sin tilsvarende fly, som ikke på noe vis var tilbake for Spitfire. Men sånn er det jo når man taper i krig, så taper man også ryktet. De får Messerschmitt 109 som flyr i dag. De er alle sammen utstyrt med samme motorer som i Spitfire, Rolls-Royce, Merlin, V12. Dette flyet her har vært sett flere ganger på tidligere stevner i Norge. Det har vært malt i norske farger under stevne på Klampen, men har også vært malt i fargene til det norske luftforsvaret i filmen om Battle of Britain. Og ta en kikk på dette her. Det er stempelmotorer i ytterste ydelse, og det er et fantastisk fly med hensyn til ydelser. Lockheed-fabrikken har bygget et fly for å sette verdensrekord for motorfly med propell, og det har fått skade i utseende. Og at de ikke har sett utvikling siden dette flyet ble første gang fløyet i 7.
munnen, men når han kommer i full fart forbi oss. Den var slik fra 1973, men er registrert i England. Og var fløyet første gangen av 222-skvadronen i England. For de nysgjerrige så kan det jo være kjekt å vite at de norske 331 at Spitfiren kommer inn for landing. Han lander og ruller ut nedover rullebanen. Seksmanns besetning. Fartøysjefen heter Dave Reynolds, kommer fra USA. A-piloten heter Ahmed Durak og kommer fra Tyrkia. Og maskinisten heter Patricio Adraito fra Portugal. Navigatøren Wolfgang Halt fra Tyskland. Så som dere ser, det er ganske internasjonal besetning. Og da ser dere flyet i nord. Det er nå på vei inn med hjul og en del flaps nede. Relativt sakte hastighet. Og som dere ser på toppen, radaren går ikke, i og med at de ikke har bemanning bak, så er ikke radaren i virksomhet. Radaren sin. Dere ser radaren går opp på toppen av flyet. Som svinger Forsvarets DHC-6 Twin Otter. Han skal fly et show for oss. Han opp, og som dere ser, han trekker nesa faktisk opp 60 grader. Svært manøvrerbare. Mot i dag. Vi har øyekontakt, så det er ingen fare for å slippe inn han, men det ser jo dramatisk ut i det de møtes der utenfor. Vi er utstyrt med flotte vintermotorer. Som er den kraftigste maskinen ut av disse maskinene. Det er et flott syn. Det er kjekt at noen tar vare på sånne gamle flylegender. Det er fortsatt så mulig å gi beskjed hvorfor du er på Gardermoen og ikke sitter i høyre sete. Det er 189 passasjerer på København som venter deg. Nei, det var så mye kulere her. Tilbake til Koreakrigen. Der kommer nummer 2. Og du ser, de er ikke i lufta på så veldig kort distanse, men når man tenker på vekta, så må det være imponert der likevel. De vil nå ta en sving ut til høyre og fungere opp, for så å komme inn i en formasjonsbygging sammen med nettopp har hatt nede i det tidligere Jugoslavia, hvor man må være godt merket når man kommer flyvende inn. Og her kommer de altså over i en formasjon, en
veldig nær formasjon til å være så store fly. Jetparken på halen. Og der brekker Hans Einar av. Jeg trodde han skulle velte, ja, men det gjorde han ikke. Ser vi at Det er stilig å se på Åsen. Bestiller jeg oss der, steik. Det blir bra.